samlingen hvert år, eller? Ja, ok. Nå er klokka 7:30, og jeg er utslitt. Jeg har følelsen at klokka er langt, langt på natt, og at jeg har vært på fest kjempelenge. Jeg er helt ekstremt møkk lei Coca-Cola som eneste væskeinntak. Etter at på en måte fløte gikk ad undas, og vi har sagt at H-melk er for feiginger, så er det altså kun cola jeg drikker, og det skal jeg love dere, Coca-Cola, at når jeg kommer ut herfra, så blir det veldig lenge til dere får noen kroner fra meg igjen. For det produktet deres, det kan dere ta og skyve godt opp i rassa. Det er jeg ikke en tilhenger av lenger. Det har vært en dreining i dag fra mage foregårs, lunge i går, til hodet. I dag ble jo rett og slett litt koko av den kaffegra. Vi har fått tak i en del herlige spyflulerver, som jo er en sann svir når de klekker. Få ting er jo så herlig som å sove i et rom fullt av fluer. Her skjønner du, her er det ca. 250 små maggot. Kravler det godt oppi der. Da har vi sluppet en rundt 50 stykker løs i paellaen. Og så får vi se hvordan det går. Og så har vi resten i bakhånden i tilfelle dette ikke fungerer. Alt dette blir fluer. Jeg hater at det er to fluer på soverommet som surrer rundt og er til plage. Vi har kanskje produsert 50 nå, og rommet her er ikke veldig, veldig, veldig stort. Dagens dilemma ligger hos det norske folk. Kristoffer er spent på morgendagens avgjørelse. Han er engstelig for hva som skjer hvis temperaturen dobles. Spyfluer, matrester og innestengt luft frister ikke hvis temperaturen skal opp over 20 grader til. Ja, det skal vi. Se her, ja. Om vi skal. 80% ja, og 20% nei. Ja. Det er 26 grader her nå. Vi tar utgangspunkt i morgentemperaturen, som er når jeg står opp på avtalen. Det er ganske mye kaldt kjøler her på morgenen, men det er nok et par i 23-20 grader uansett her, så vi skal vel opp i 46 grader sikkert, hvis dette holder seg. Det tror jeg ikke dere skjønner hvor ille det er. For her inne lukter det nå katastrofe. Vi hadde to første nettene, så hadde vi rundt 30 grader her, og da holdt jeg virkelig på devet. Jeg pisset ingenting de to første døgnene her. Jeg drakk cola absolutt kontinuerlig. Jeg ser også her at Dr. Gulliksen har noen innvendinger. Men det kan vi jo ikke ta en sånn til. Kristoffer oppdager at han liker truck racing. Derfor bytter han raskt åndelig føde. Forfallet besørges av Vigdis Hjort sin roman Død sheriff. Vigdis, jeg må lese et Vigdis Hjort. Jeg har forsømt det veldig. Det artige, jeg hadde jo lagt bretta inn før jeg kom til side 18. Nå har jeg kommet til side 27, og der var det noen som hadde brettet inn boken før meg. Så langt kom de forrige som leste boka. De ga seg her. Så nå slår jeg noen. Nå kommer jeg litt lengre enn noen andre. Alright. Alle nivåer av konkurranse er alright. Så nå slår jeg noen i Vigdis Hjortlesing. Et eller annet menneske. Siden tok vi farvel. Vi klemte hverandre og trykket hverandre i hendene. Morten sa han hadde utviklet seg som menneske. Ekspeditøren sa han hadde utviklet seg fra ensom til ensom ulv. Jorunn skulle gi noe til meg. For å sikre inntaket av kalorier har fresubin blitt en del av kveldskosen. Middelet brukes som dagsrasjoner av mat og passer godt som næringssupplement hvis du skal forfalle fort. For eksempel legger meg.
Så det liksom, så kommer maten i dag selv. Hva om den gjør her? Det er fryktelig kvalm, den der. Den mixen der. Det er noe jævlig klønt da. Vi skal dette liksom hjelper folk som sliter med spisevegring og sånt på å komme på rett kjøl. Og så har de laget en mix som er så kvalm at det bare er helt nødt til å brekke det. Klokken er blitt 23.30. Utenfor har alle gått hjem. Det er tid for senga. Og en klissete, ensom mann gjør seg noen tanker i natten. Det er ganske rart. Når jeg tenker på at jeg snart skal legge meg, så er det så innbygget i kroppen min at jeg kjenner at jeg gleder meg til å puste tennene, men så kommer jeg på at det skal jeg jo ikke. Så blir man litt sånn rar igjen. Fått motet litt tilbake nå, kjenner jeg. Det har vært borte litt. Nå kjenner jeg... Jeg tror morgendagen blir... Jeg tror det blir helt killer, rett og slett. Det begynner å bli vanskelig å finne gode blodårer på Kristoffer, så i dag morges kommer legen inn for å gjøre jobben selv. Klokken er 7.39. Ja, nå er det blodprøve helvete på jord igjen. Fy ta den i beinet, så slipper du ha så jævla vondt i armen. Er det sant? Kan du gjøre det? Klart jeg kan det. Så lyst var det nå. Jeg var bare fleipa, så jeg skal ta den i beinet. Nei, jeg skal ta den i armen. Skal du da? Ja. Hvordan lukter det her i dag? Vondt. Det er nesten natta, vet du. Jeg er lei å ta blodprøve, Gulliksen. Hva sa du? Jeg er lei å ta blodprøve, ja. Sier du det? Ja. Det er fort gjort, da. Ja. Yes, jeg har fått blodprøvesvaret fra i går, da. Og har du fått de? Ja. Hva sa du? Sa at leveren din begynner å komme seg litt igjen etter forrige dags fettsjokk. Ja, det var bra. Ja, det er godt å si at det går den rette veien. Hadde grunn regnet med det, altså. Du trenger ikke levertransplantasjon, altså. Bare ser at leveren ikke likte det der fettsjokk. Nei, jeg var ikke så glad i det selv. Nei, det var nok ikke det. Så går det med røykingen av det, ja? Jo, vi fikk i oss fem litt sterkere sikker i går. Så jeg tenkte jeg skulle opp i 8 av en annen type i dag. Blir du noe svimmel da? Ja, svimmel blir jeg her i. Jeg liker svimmel, men jeg hoster mye med det. Ja. Yes. Ja, men, den er god. Pris, doktor. Det gjør vi. Jeg kommer rett på henne. Ja. Ha da. Ha da. Mennesket er et tilpassningsdyktig vesen. Etter hvert er de underligste situasjoner blitt til ren rutine. Blodtrykket har endelig gått litt ned. Jeg har blitt litt tjukkere. Og ha litt høyere blodsukker, så gjør vi i hvert fall noe riktig. Fettprosenten stiger jevnt og trøtt. Det er... sikkert et godt tegn på forfall. Ja, hånden er like så som ansiktet mitt. Borta. –36,4 i temperatur. –Nei. –Så det er helt ok det, altså. –Ok. –Ok, Kristoffer. –Ok. –Ha det godt, da. –Jo, takk. Så ses vi i morgen. –Nei. –Skal vi ikke? –Nei. Vi kommer til å gjøre mer. –Er du ferdig? –Ja. –Ja, men det var hyggelig så lenge du var der. –Lykke til, da. –Takk. –Ha det bra. –Ha det bra. Prøv å bestille litt pizza. Nå, de her. Ja, hei du. Jeg skulle gjerne ha bestilt en pizza, ja. Det er privat.
Skau. S-C-H-A-U. Kristoffer. Det er en midlertidig adresse. I Karl Johans gate. Rett over, jeg vet ikke hvilket nummer det jeg lurer på om det kanskje tall. Det rett ved siden av den Karlingsbutikken tvers overfor domkirka. Jeg sitter i ja, jeg sitter i vinduet der og han må ha noe frokost. Ja, har du en en litt kraftig en litt sånn fetende variant? Biff, pepperoni, kjøttboller og løk. Hvis du dropper løken da. Ja, må ikke ha noe grønt på nå, vi må skru til litt. Har dere bernet også? Jeg tror vi bare tar, kan vi ta triple bacon og triple ost og ikke noe annet? Går det? Triple bacon, triple ost og ikke noe annet. Og syltynn bunn, jeg må få i meg mindre brødmat enn jeg gjør nå. Og fem rømdressinger. Og så kan du ta med, jo du kan ta med 9 liter cola. Du kan bare, han kan bare, han fyren kan bare banke litt på ruta på meg etter meg, så sender jeg ut en fyr i hvit frakk og henter det. Kjempefint, tusen takk. Hei. Service, da det middag, eller frokost nummer 2 om en halvtime. I dag var det grandiosa til frokost, grunnet det skandaløse faktum at pizzarestaurantene ikke åpner før klokken 11. Superbestillingen i boks klokken 11.49, og frokost 2 kan begynne. Her den pizzaen som består av som med trippel ost og trippel bacon. That's it. Har litt lyst til å sove litt mer nå, kjenner jeg. Kan ikke det. Jeg har noe forfaring over igjennom. Hør så høyt! Hush! Dun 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 dun. Det så høyt at det vanskelig å konsentrere seg. Det forstyrrer veldig. Nå har du klikket av for Aino. Det her kan bli veldig, veldig irriterende, kjenne. Kjempehøy tysk populær musikk. Som hakker. Klokken 14.51. Rester skal vi ikke ha noe av. Alt skal vekk. Og god mat blir bedre til god musikk. Å, høy, karambom! Dolores. En stor bit i nå. Ramba carajo, ein whisky. Kom en hei nå. Rambo carajo, ein whisky. Rambo carajo, ein gym. Ramba! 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 Flere hundre mennesker samles nå i Karl Johans gate til de daglige radiosendingene. Karate begynner klokken 16. Dette blir en veldig bra dag. Nå begynner forfallet å bli tydelig. Dr. Gulliksen kommer med dagens forfallresultater og mer bekymret enn noen gang. Prøvene, de
De ganske stabile om dagen. De, ja. Leveren din jo ikke helt fornøyd på grunn av fettsjokket her om dagen. Nei, fremdeles. Og fremdeles litt grinte. Altså, du har fortsatt høye verdier av triglycerider, og kolesterolen din fortsatt mye høyere enn han var når du kommer, men han har ikke gått noe ytterligere opp. Nei. Så den, den ligger på en måte der han skal gjøre. Jeg skal sette inn lite rush på den i dag. Ja. Jeg spiste en bløtkake blant annet i dag. Nettopp. Ellers så ser jeg at nyrene dine for første gang har begynt å bli litt sånn småsure også. Har du det? Ja, du begynner å bli litt grinte, ja. Er det colaen, tror du? Ikke godt å si. Nei. Det vel totalsituasjonen. De begynner å bli lei av å være her alle sammen, så de vil vel helst ut og hjem. Ja. Igjen? Ja, du, er, du har gått opp fra 14-19% i kroppsfett. Ja. Det, ja, det høres mye ut. Ja, det, det gjør det. Så det kan du tro at si, totalt sett så har ikke vekten din økt noe sånn voldsomt utover det første døgnet. Nei. Du skatt jo fort opp 5 kilo, og du ligger jo stort sett på rundt 100 fortsatt. Ja. Men det kan jo være at en del av musklene har forfalt og blitt erstattet med fett. Noen tanker om, vi snakker jo, vurderer jo å øke temperaturen i rommet her, eller vi har sånn avstemning om det. Ja, hvordan ligger det da? Den ligger, det ligger veldig an til at vi skal øke temperaturen her inne. Ja, det ikke snakk om å øke heller, det snakk om å fordoble. Ja. Ja. Men jeg jo ikke, jeg jo ikke spesielt glad for det. Nei. Fordi jeg vet at det både er ubehagelig, det er jeg ikke så bekymret over. Nei. Men det kan jo være farlig også. Altså, heteslag er jo, det kan man jo dø av. Klarer vi et døgn med... Ja, da. Det tror jeg du skal slite godt med. Det noe med væskebalansen dette her også. Når du svetter mye, så skal du også få mye inn. Kan jeg få lov til 12 timer da? Det høres mye ut. Vi får se hvordan det går etter hvert. Ja, jeg synes 12 timer utgangspunktet hørtes veldig lenge ut. Okay. Hva med fra sånn 5:30 i morgen så begynner vi å øke denne tempen? Eller, bare et forslag. Det er fra i dag? Er det fra i dag? Ja, 5:30 i dag mener jeg. Ja. Også til du legger deg for eksempel. Er det for lite? Ikke til at det blir ubehagelig, altså det blir jo sånn der bastefenomen. Ja, vi kjører også, på vi, til det går av dundas, altså. Ja, dette har ikke du hørt. Vi kjører på vi, til det går til... Så det er så kort tid igjen. Ja. Det er jo blitt feit, Josefer. Kommer seg nå? Ja, det er bra. Se her, se. Det blir litt bedre, i hvert fall. Det er ekkelt å se... Og se her. Det er fryktelig ekkelt å se hvordan du har forfalt i løpet av bare... ja. Se junkie her nå. Vet, når jeg var solert i sin tid, så hadde jeg 2 medstudenter som hadde... Kan det bli blåmerke her, ja? Det blir blåmerke, ja. Her er den styggeste. Helvete! De ga meg aldri... Hvorfor fikk jeg ikke Christiane F. å lese det? Hvorfor ga de meg aldri Christiane F.? Da kunne jeg komme og slippe det her. Kunne jeg slippe det livet? Nei, det var dårlig gjort. Da fikk jeg dårsvittighet. Det er ikke nødvendig, å være slem. Det er helt unødvendig å være slem. Det var kjempenødvendig. Det der gjorde jeg ikke. Hva var det jeg sa nå? Det var colaen som snakket. Nå bare puster du helt vanlig. Bare holde litt vannet på oss. Og hold pusten litt. Hvis du piper litt i greia? Er det sant? Blir jeg så glad, vet du. Hvor mye har du røyka? Jeg går nedover. Nei, i dag så har jeg røyka... Jeg har røyka... Jeg har røyka 5 og 5. Og så i dag så har jeg røyka 4 eller sånn. Jeg skal ha nyen 5. Jeg har hver halvannen time så er det en ny røyk. Husker du den? Ja, jeg skal klare å bonde ut. Jeg er i dag så føler jeg meg liksom i mitt... Føler meg litt i mitt S i dag, rett og slett. Det lukter litt vondt her borte. Ja, det gjør det. Jeg tror ikke det er deg. Jeg tror det spyr, faktisk. Ja, det er det. Ja, hva... Det var som forrige gang. Dette her er ikke bonde, det, vet du. Nei, det gjør ikke det. Nei. Det blir verre og verre, det her. Det begynte jo veldig bra. Første dagen så var det bare fullt rett ned, og nå er det... Men det er ganske bra verdier enda. Det skal jeg sies det. Det er bare at det er en nyanse her om at det er blitt litt dårligere. Ja. Men det er opplagt. Det er jo ikke, det er ikke sånn at du har fått utviklet noen lungeemfisem enda, altså.